Altså et mål for enhver episode i podcast-episode må jo være at folk blir litt forbanna, at man får masse kritikk. I hvert fall det er ifølge Terje Tvedt da. Sånn, det er ikke noe forskning og formidling uten noe ramsalt kritikk, da er det jo da er det helt irrelevant da. Ja, nå blir det ramsalt. Nå blir det faktisk ramsalt for et ordspill. Herregud. Vi skal snakke om salt. Skal vi ha pepper også? Ja, jeg tenkte vi skal få litt pepper også. Ja. Nei, men vi skal snakke om salt, og så skal vi snakke litt om krydder generelt. Bare, ja. Sånn. Ikke så mye, men litt. Men salt er jo, det skal vi snakke en del av, for det er jo et veldig viktig næringsstoff, og kontroversielt næringsstoff. Ikke sant? Det er et tema, der, og det er jo også sånn, ja, jeg nesten vil sammenligne sånn med mettet fett, og altså kolesteroldebatten, altså det er, hold deg under mettet fett og redusere saltinntaket. Det er sånn gjentatt altså fra offentlig hold, leger, you name it. Mm. Og først så kan vi begynne med det helt grunnleggende. Det grunnleggende er at salt inneholder natrium og klor, to mineraler eller, som vi trenger i ganske store mengder, såkalt makromineraler. Så salt er noe vi trenger. Spørsmålet er jo da om i dag med dagens moderne liv da, om vår saltinntak er for høyt eller ikke. Men det som er morsomt er hvis vi går helt tilbake til den tiden da mennesket var jeger og sankerfolk. Husk, salt aller mest av salt vi får i oss nå er på en måte industriell salt, la oss kalle det. Altså det er noe som mennesken har ekstrahert ut av havet eller høstet fra gruver og sånt. Man brukte, og det var kineserne som kom på dette, de kunne bruke salt på den måten, for det var, tror jeg, var ca. 6000 år siden. Så fra før 6000 år siden så kom saltet bare fra saltet som var i den maten vi spiste. Og det som er greia er at det saltet, det får vi først og fremst i oss gjennom animalske produkter. Vegetarianere ville, du kunne ikke vært vegetarianer uten å, når vi ikke kunne bruke saltet sånn som jeg bruker i dag. For da ville du for rett og slett fått dødd av saltmangel. Og så animalske produkter inneholder salt. Hvorfor inneholder animalske produkter salt? Det er jo en sånn fun fact. Og det er jo skyldes at mennesker og andre dyr som lever på land, de var jo opprinnelig havdyr. Så våre forfedre levde i vann. Det må 300 millioner år tilbake. Da det første livet oppstod i vann, og på et tidspunkt så var det noen av disse livet hadde utviklet seg og ble sofistikert nok, så var det noen som kryp på land. Men det som vi har gjort da, når vi forlot sjøen, det er at vi har tatt sjøen med oss. Altså kroppen vår er en tunn, cellene bader seg en tunn saltløsning. Så taper vi salt, og derfor må vi få tilført salt. Så lenge man er carnivore, så går det greit, for at man får faktisk nok salt gjennom animalske produkter. Hmm. Men salt har vært en begrensende faktor på land. Ikke sant? Derfor så har vi, akkurat som for sukker, så har vi en craving for salt. Ikke sant? Derfor liker vi salt. Fordi at kroppen prøver å fortelle, for kroppen må styres mot å spise det som er saltrikt for at man skal få dekket saltbehovet. Og siden det var naturlig aldri ble for mye salt, så var det kanskje heller ikke noen mekanisme for å si, opp, nei, nå holder det. Sant? Så det har ført til at det er mye salt i mange matvarer i dag. Og det har ført til at gjennomsnittsinntaket, tror jeg, altså gjennomsnittsinntaket av salt, er mye høyere enn det som er behovet for en gjennomsnittsperson. Og vi liker det. Og det er det fordi vi liker det.
men like salt i maten, ikke sant? Så det kan forklares då med denne cravingen, med det faktum at salt var en begrensende faktor for mennesket. Spesielt etter med gikk ifra å være jeger og sankere med et veldig høyt inntak av animalsk mat til å bli jordbruksfolk. Begynte å dyrke korn og sånt for 10-20.000 år siden. Så var det ekstra viktig å ha en kilde til salt. Kineserne eksporterte teknologien, ikke akkurat sånn rocket science, for det er jo egentlig bare mesteparten av saltet dreier seg bare om å ta havvann og få damp av vannet, og så er salt igjen. Men var det, der, var det sånn det begynte? Fant man ikke salt i fjellene og sånt? Jeg tror det begynte, altså kineserne, når de begynte med 6000 år siden, så tror jeg det var faktisk med at de dampet inn sjøvann. Men så oppdaget man jo, oi, vent, dette er jo salt i, men det er jo ikke valgt, ikke sant? Det er noen steder, og salt er noe som har en verdi, og så man begynte å hogge det ut av disse saltgruene, som hadde høye saltkonsentrasjoner, altså som hadde saltdepoer, rent salt, altså bergsalt, hogde rett og slett ut av fjellet. Så det de to måtene man også i dag produserer salt på, enten med å fordampe vann fra havvann, eller å hogge det ut fra fjellet. Mm. Generelt er det da bergsalt renere, det er mer rent salt, altså rent natriumklorid enn havsalt. For i havvann er det jo mange andre mineraler enn natrium og klor, og de blir jo værende igjen når du damper inn havvannet og lager salt. Derfor er det 99,5% salt i bergsalt, så er det kanskje bare 97,5% salt i havsalt. Ja, og konsum av salt i dag er det en ting. I dag så tilsetter vi salt til maten, ikke fordi, ikke av noen annen grunn, for det enn at vi liker det. Altså, vi vil gjerne ha saltet. Mens historisk, for eksempel på 1800-tallet, så var det nok et betydelig høyere saltinntak, i hvert fall deler av befolkningen, fordi salt ble brukt som en konserveringsmiddel for ikke minst animalske produkter. Kjøtt, fisk, ikke sant? Sånn at mens vi i dag spiser 10 gram i snitt på befolkningsbasis, 10 gram salt per dag, så har jeg lest referanse til studier fra Sverige som altså, de har reknet på en typisk kosthold i bygdene i Sverige, og kom frem til at i hvert fall i enkelte bygder i Sverige så spiste de opp til 80 gram salt per dag i et gjennomsnittskosthold. Så vi spiser 10 gram i dag, og det er ikke sikkert, det er helt sikkert ikke vi alle trenger 10 gram per dag, men 80 gram er enda mer, enda mer ekstremt. Det store spørsmålet her er jo, hvordan vet vi hva som er det optimale daglige saltinntaket? For det er ikke noe som er gitt til at kostholdsrådene eller dagens snitt er på noen som helst måte den rette intervallet. Nei, absolutt ikke. Og for det første, så man kan begynne med, hva er minimumsinntak av salt? Man kan begynne der. Ja. Altså, hva er minimumsinntak av salt man kan klare seg på? Og da er det sånn at man leser denne saltlitteraturen, vitenskapelige publikasjoner rundt salter i en haug av papers, så er det referert for eksempel til undersøkelser i innlandet i Borneo. Folk som bor i innlandet, ikke sant, har jo veldig lav tilgang på salt. I yngelig Borneo er ingen saltgruve der, langt ifra havet. Og lite kontakt med folk utenfor, det samme i Amazonasjungelen, så har man reknet at de har et saltinntak på bare kanskje 0,6 gram salt per dag. Mm. Sammenlignet det med 10 gram, så ser man det nesten 20 ganger mer saltinntak i den norske befolkningen, for eksempel. Så det er
åpenbart at det går an å leve på så små mengder med salt, men det som avgjør hvor mye salt man trenger, altså man trenger noe salt, fordi som sagt cellene må bades i natrium. Saltvann. Men det som gjør at det saltbehovet varierer enormt, er først og fremst for menneske som bruker svette som temperaturregulering, det er først og fremst hvor mye man svetter. Mm. Og da ser man, hvis man begynner å rekne på det, hva kan være maks, hva kan være det maksimumsbehovet for et individ, så ser man at det kan være mye mer enn 10 gram. Det kan være 20 gram, det kan være 30 gram. Jeg har reknet på dette ut fra litteraturverdier på svettemengde en person kan ha, og fysisk aktivitet, så kan man kanskje også tenke seg situasjoner der behovet hos et enkelt individ er kanskje 30-40 gram salt per dag, eller kanskje til og med mer. Fordi når man svetter, så bruker man saltet til å få ut vannet fra kroppen. Mm. Og vannets rolle, altså grunnen til vi svetter, det er at vi skal ta varme vekk fra kroppen, gjennom at vannet ligger på overflaten av kroppen og fordamper. Men man, for å dra vannet ut av kroppen, så må man først ta saltet ut, og så kommer vannet etterpå. Og man kan lett undersøke seg vise, det er utrolig mye morsomme studier det har gjort, det er blant annet gjort studier for å finne ut hvor mye folk svetter. Det er blant annet med folk har på seg en sånn svettedrakt som samler alt svetten, sånn, så du kan vri drakten etterpå, så finner du hvor mye svetter de har svettet, og så videre. Mange, mange forskjellige måter gjør det etterpå. Men da har man funnet at man kan lett svette 2 liter i timen. Mm. Og mer også. Og saltinnholdet i per liter svette kan komme opp i over 2 gram. Ja. Så hvis man svetter 2 liter i timen, og saltinnholdet, det varierer faktisk da, det er litt interessant, men hvis saltinnholdet da er 2 gram per liter, og man svetter 2 liter, så er det 4 gram salt i timen man da taper når man svette mye, for eksempel hvis man har fysisk aktivitet, det er varmt ja. I været. Og man for eksempel står stille og har fysisk aktivitet. Og hvis du ganger det da, ikke sant, 4 gram i timen, ganger det med 10 timer, hvis man driver på med dette i 10 timer, så er det plutselig saltbehovet 40 gram. Ja. Ikke sant? Tanken min går til som slaveri, bygging av pyramidene for eksempel. Ekstreme, sikkert varmeforhold, hardt arbeid, mye fysisk, og der ene er en sånn type, har det da blitt svettet enorme mengder der, og hvordan har man da erstattet det salttapet? Eller kommer man på et sånt nivå i en sånn varme over tid, at man faktisk svetter mye mindre, for man tilpasser seg både arbeidsmengden og at man ikke trenger å kjøre den i kroppen? Et veldig godt spørsmål, og vanskelig spørsmål. Jeg tror ikke det er mulig å ikke drive temperaturregulering. Altså, hvis du da ikke klarer å holde temperaturen nede, så vil du fort falle om. Hvis temperaturen kommer over 42 grader, kroppstemperaturen, så tror jeg det er ikke sjans. Så du kan ikke tilpasse deg det. Mm. Du er nødt til å kunne regulere temperaturen. Men det som de antagelig har lært seg, det er å jobbe på en måte som minimerer svetten. Ja. Samme kan man si om de befolkningene som lever på 0,6 gram salt per dag, de må for all del unngå å svette. Det går jo, kanskje det som er grunnen til at de går nakne også, eller, ja, altså, sant, altså, du må unngå at du er nødt til å bruke vann som du tar fra kroppen, til å kjøle ned kroppen. Så som dette viser, så er det jo sånn at hvis man da sier at, og det er mange som sier, og det sier jeg også, at veldig mange bør kunne få det spist mindre salt enn de 10 gram gjennomsnittlig nordmannen spiser.
Og da, det fordi at det veldig mange som svetter lite. Jeg svetter lite. Altså, jeg svetter litt for mye når jeg ikke jobber. Men jeg er generelt ikke ofte, veldig ofte i så høy fysisk aktivitet at jeg svetter veldig mye. Men stress, kan du svette når du stresser? Ja da. Og det, men det har jeg snakket litt med han Pimple Ocean om at det er veldig to forskjellige måter å svette på. Treningssvette og stressesvette. Sikkert. Og stressesvette, dette vet vi, for vi har, hatt, vi har eksperimentert litt på hver vår front. Og både ikke bruke deodorant og prøve å dusje minst mulig. Etter trening også. Og da har vi funnet ut at treningssvette lukter veldig lite. Mm. Men det han kaller for da eksamensvette, synes jeg er bra ordet. Stressvette stinker, og det har jeg merket også når jeg sitter her og på en måte stresser med intervjuobjekter, har vært jævlig på, og liksom, faen dette må bli bra, så har jeg kjent sånn, oi helvete for det luft. Jeg merker det samme. Ja. Det er en helt annen svette. Og om det skyldes at stressvette, for eksempel, i forhold til salt, om det er forskjell i saltmengden man skyller ut, det vet jeg ikke. Men i alle fall så er det på den treningssvetten, der er det salt, der er det mye salt i svetten, for det er den måten. Der er det poenget, og det er liksom ikke først og fremst nødvendigvis under armene og sånt, for det er kanskje stressvetten kommer med der, jeg vet ikke jeg. Men det er jo hele kroppsflaten skal jo dekkes av vann, så at du får liksom fordampet vekk varmen, ikke sant? Ja. Så det er jo, jeg er faktisk nå driver med et prosjekt der vi skal utvikle nye militære rasjoner for sånn krigsrasjoner da. Det har blitt veldig hot tema i disse dager. Prosjektet har fått voldsomt mye oppmerksomhet fra forsvaret, så det er veldig gøy. Kan du få noen ekstra sånne batcher der, så jeg kan ha det på kriselagret mitt? Ja, det er i denne prepper-lagret ditt. Ja, herregud, det skjer nå, så nå må vi bare bygge opp her. Ja, og da er det jo et viktig spørsmål hvor mye salt det skal være i rasjonene. Og gjennomsnittsrasjonen, de rasjonene som er i dag, inneholder kanskje 15-20 gram salt. Ja. Og så i denne situasjonen der, så må man tenke på at det kan være behov for mer enn 10 gram salt i for disse soldaterne som skal forsvare landet vårt mot den store fienden i øst, ikke sant? Når den tid kommer. Men ja. Så det som er helt klart, at behovet for salt vil variere, kunne variere enormt fra mindre enn et gram per dag til 40 ganger mer. Så det er helt usedvanlig stor variasjon. Det må man ha med seg. Men hvis man er, altså gjennomsnittsnordmannen, så viser undersøkelser, og det kan man måle faktisk, man kan bare se hvor mye salt man skyller i urinen, så viser det at den jevne nordmannen spiser mye, mye mer salt enn den trenger. Saltet blir da passivt tatt opp i fordøyelseskanalen, og så må kroppen konstant jobbe med, nyrene må konstant jobbe med å fjerne dette overskuddssaltet. Og så må du bruke vann for å fjerne det. Så da blir man også tørst, ikke sant? Mm. Det er derfor man blir tørst når man drikker, når man spiser mye salt. Og så er det spørsmålet da om hva man drikker når man blir tørst. Ja. Dessverre så drikker jo da folk, hvis folk har drukket vann, så vil det ikke være så veldig alvorlig. Men dessverre så er det ofte det er ikke godt nok, ikke sant? Så man drikker søte drikke, eller kunstig søte drikke, og mye greier som man egentlig ikke bør drikke for mye av, ikke sant? Mm. Så det er en bieffekt. En annen bieffekt av å spise for mye salt, det er at blodtrykket øker. Og det er rett og slett, fordi at når du, altså, dette arbeidet i kroppen gjør med å bli kvitt saltet, det ligger litt på etterskudd i forhold til saltinntaket, så det er konstant mer vann i kroppen enn det ville vært hvis du ikke hadde spist for mye salt. Faktisk så viser beregninger at gjennomsnitt når man går bare på 1,5 liter vann, altså 1,5 kilo vann for mye hele veien, fordi man har en konstant saltoverskudd.
Altså, som sagt, det gjelder gjennomsnittsnordmannen som er lite fysisk aktiv og svetter lite. Så, for det, dette her, det, hvor setter man grunnlinjen her? Det er det som er så, jeg synes det er vanskelig å vite og forholde meg til det ene eller det andre, fordi skal vi ta gjennomsnittsnordmannen, europeeren, vest, i Vesten som beveger seg lite, spiser mye ferdigprosessert mat med veldig høyt saltinnhold, kombinert altså som, disse ultraprosesserte produktene, eller skal man ta, eller som da ikke spiser kanskje så mye kjøtt eller så mye ren mat, eller skal man ta en person som spiser veldig mye, altså nesten bare ren mat, veldig aktiv, svetter mye, trener mye, aktiv, to veldig forskjellige, og den ene vil jo da, og, hvor er, hvor, og da kommer det sånn både kostholdet, det er saltkildene, og så er det salter du for eksempel den maten du spiser, eller kommer salten med den maten som er allerede prosessert, og spiller saltet to forskjellige roller her, mistenker jeg da. Absolutt, og akkurat det du sier der, når du trekker frem den stillesittende, hvis vi sier, det er et veldig godt poeng. Du kan egentlig si at det vil ofte være sånn at de mest bevisste helsefrikene, eller hva man skal si, altså de som trener mye, er opptatt av å spise råvare, ung og prosessert mat, da skjer to ting som begge som sammen kan føre til at du får for lite salt. En er at du svetter mye når du er fysisk aktiv. Den andre er at 70-80%, ganske sikker på at det ligger rundt der, prosent av det saltet vi spiser kommer ifra prosessert mat, omtrent en tredjedel brødmat, en tredjedel kjøtt, altså bearbeidet kjøttprodukter, altså brødmat, altså det er jo bearbeidet alltid også, brødmat, kjøttprodukter, ikke kjøtt, men kjøttprodukter, og fiskeriprodukter. Så hvis man da både er veldig sunn, trener mye, og samtidig unngår de tingene der, så kan det faktisk tenkes at det er et poeng å tenke på at man må få i seg nok salt. Ja. Ikke sant? Og da er det kanskje mange som tenker, nei, men ikke sant? Man må tenke at salt er noe farlig. Ja. Det blir jo helt feil. Så det er enig med deg. Mens den andre personen, det vanlige mennesket, det vanlige mennesket ligger på sofaen etter arbeidstid og spiser saltstenge, ikke sant? Og koser seg. Spiser, tar en ferdig pizza og hiver i mikroen og, eller, ja, ikke sant? Får jo da, det blir det motsatte enda, ikke sant? Det blir det lite svetting og mye salt. Dette her, ikke sant? For dette her skal man da, dette er jo veldig gøy, fordi skal man, hvis man da skal være en instans som gir råd da, eller en veiledning på dette her, skal man da være realist? Eller skal man være idealist? Skal man sette opp et råd for hva, hvis du er person A da, som har fysisk aktivitet og spiser ren mat, skal vi sette opp råden og veiledningen deretter? Eller skal vi faktisk være realister og ta utgangspunkt i hvordan mennesker lever livene sine i dag, som er latskap, stress, dårlig kosthold og lite bevegelse? Så det er jo sånn, det er egentlig en realist versus idealist. Ja, men altså, jeg mener løsningen ville vært på dette her, og som jeg har kritisert kostholdsrådene på utallige ganger, og som jeg gjerne gjør igjen, det er at du kan ikke lage ett råd, og du skal tre det over hovedet på hele befolkningen. Salt er bare ett eksempel, ikke sant? Det skal liksom, altså, så det er jo bare tragisk, jeg forstår ikke hvorfor det skal være så veldig vanskelig, men det man tenker da, nei, men det er for vanskelig hvis det er sånn at du må først tenke litt selv. Hvilken gruppe hører du til? De som er fysisk aktive og aldri spiser ferdigmat, eller til de som elsker ferdigmat og hater fysisk aktivitet? Altså, det kan ikke være så vanskelig å liksom bli enig med seg selv om at ok, jeg er kanskje liksom ikke så, ikke sant? Altså, men og da, liksom, ok, da går du der, så er det noen råd som er tilpasset denne gruppen. Ja. Og med alle forbehold, det er også absolutt, fordi innen den gruppen så vil det være stor versjon. I det hele tatt, dette dogmatiske, unyanserte, og
monotone rådene de har. Det er det som er problemet med kostholdsrådene, hovedproblemet, ikke sant? Ja. For hvis rådene skulle vært hermetegn riktige, da, idealistiske, så ville jo det gå fullstendig på akkord med folkehelsen. Altså, da ville, hvis man anbefaler veldig høyt saltinntak, hvor folk ikke lever et liv deretter som krever det, så vil det jo være kontraproduktivt å komme med det rådet fra offentlig hold. Så det er sånn, one size fits all tankegangen på det kostholdsrådene er jo nesten farligere enn alternativet. Ja, altså det, man kan lure, altså. Man kan lure. Så, ja. Jeg hører jo til den gruppen som prøver å unngå disse saltrige prosesserte matvarene, så godt det lar seg gjøre uten at jeg slipper helt unna. Så jeg ligger nok i et saltoverskudd, som kombinert med at jeg ikke svetter så mye. Jeg prioriterer trening tar tid. Mm. Så jeg kunne spist mindre, og noen ganger klarer jeg det, noen ganger klarer jeg å spise mindre salt, og det er jo veldig interessant å se på effekten det har når du går ned på saltet. Og jeg mener at jeg kan kjenne, altså kroppen sier ifra hvis det begynner, liksom, alarm begynner å blinke, da får du vanvittig lyst på noe salt. Ikke sant? Og det er før du får vanvittig lyst på noe salt. Så det er min holdning da, private holdning, at jeg er ikke bekymret for saltet. Og når man lager maten i forbotten av, og ser på, ikke sant, brød inneholder 1% salt. Ikke sant? 1% salt, det er ganske mye av et brød. Når du lager brød hjemme, bruker du bare en brøkdel av den mengden salt. Generelt så bruker du mindre salt når du lager maten selv hjemme, for å få den smaken du ønsker. Det har sikkert også med den smaksrikheten av råvaren også, som gjør at du ikke trenger så mye salt. Mm. Men hvis jeg hadde trent og hatt det samme kostnad som jeg har nå, så måtte jeg kanskje, liksom, da kan det kanskje være et poeng at man må spise, altså må tenke på til å ta litt mer salt da. Det kan godt hende. Skal vi være så vågale å sette opp en sånn tommelfingerregel her? At hvis du vet med deg selv at du tilhører person B, som ikke liker å bevege deg, og du spiser mye ferdig mat, og er den kategorien, så pass på ikke overdrive saltinntaket. Er du person A som jævlig fysisk aktiv, og spiser stort sett bare ren mat, om det er bare grønt, eller bare kjøtt, eller en kombinasjon av råvarer, da, så skal du være mindre bekymret for høyt saltinntak. Hvis du svetter. Ja. For det er knyttet til svette. Men tenk på det som er morsomt her, det er jo at det er avhengig av, hvis du går på ski om vinteren for eksempel, så svetter du mindre enn hvis du løper om sommeren med samme frekvens, hjertefrekvens, ikke sant? Mm. Sykler du, så svetter du mindre enn med samme fysisk aktivitetsnivå. Så alt handler om, du må tenke på hvor mye du svetter. Mm. Du må rett og slett vri treningstøyet hver kveld og sjekke veier. Neida. Jeg snakket jo om det der svetteeksperimentet her i sted, ikke sant, med Pimplåsen, at vi sjekket litt på liksom, om svette faktisk lukter. For han var veldig, jeg sluttet å bruke deodorant for å bare se, har det noe for seg? Han tok veldig lang tid for han å slutte med deodorant, for jeg tenkte sånn, han ville ikke ha det sosiale ubehaget da. Men min oppdagelse var jo i de periodene jeg spiste som renest, altså da var det mye kjøtt, mye egg, kline ting, litt melkeprodukter, ikke noe alkohol, veldig lite karbohydrater, ikke noe ferdig mat. I de periodene der så lukta det aldri noe svett av meg, selv etter en dryppende våt treningsøkt. Men på mandager, etter å ha vært på fylla kanskje både fredag og lørdag, spist litt dårlig mat og kost seg, vært sovet dårlig og bare konsumert livets ultraprosesserte gleder, så lukta det så inn i helvete av meg etter de treningsøktene. Og da tenkte jeg sånn, ok, kostholdet, hva man putter i seg av mat og drikke, må ha enormt mye å si, tror jeg, for hva slags type svettelukt man får, og hva man offloader når svetten først kommer etter en
Ja, for en ting, dette vet jeg egentlig ingenting om, men det som jeg vet jo selv at når vi for eksempel er stresset, så skiller vi ut stoffet som lukter. Mm. Det kan til og med være at det er en mekanisme, en slags varsel for eksempel, altså en måte å signalisere noe på, ja. Som da kommer ut og fordamper sammen med svetten. Det er jo det som gjør at det lukter, ikke sant? Mm. Så, og så kan det jo ikke så, vil det absolutt være sånn at matvarer kan jo, altså smakskomponenter, luktkomponenter i maten kan jo også komme i blodet og komme ut med svetten. Ja. Jeg skjønner ikke helt hvorfor den der stress-svetten lukter sånn. Jeg tenker jo, nei, jeg forstår jeg ikke det helt, fordi... Det kan være stoffer som du skiller ut som slags feromoner, ikke sant? Ja, men det er jo sånn for et evolusjonært perspektiv. Da, altså, jeg kan ikke... Med tanke på rovdyr og farer, så må jo de kunne lukte og sense at du er redd og stresset. Og det er jo ikke et godt tegn å vise for de som skal spise det. Men det kan da være... At dine kolleger, dine venner. Ja, at det faktisk har altså det er en eller annen evolusjonær funksjon der at du skal kunne alarmere de rundt deg, at når det lukter litt sånn litt sur svette, så er det fare på ferde. Ja, eller at du lyver, at det kanskje at den er en måte på å skille ut hvem som er ærlig og redelig, og hvem som... Ja, det er sånne ting også, ikke sant? Jeg kan få avsløre bløff, ikke sant? Ja. Altså, liksom, aha, det lukter at det... det ja. Nei, nå kan ikke gå for langt til det, men det der... Det er jo et eget tema som er utrolig interessant. Ja. Mye av det måten vi oppfanger hverandre på i dag er jo også helt sikkert luktbasert. Men vi vet det ikke, sant? Det er underbevisstheten. Vi kan lukte, det er kroppsspråk og sånne ting. Det har veldig mye å si det der. Men i alle fall... Ja, jeg hørte en studie, og det er sånn, man vet jo ikke det her. Altså det er jo, de viste oss å se en sammenheng at når kvinner... ble gravid, så utløste de et feromon som gjorde at mannen la på seg for å forberede seg på nå kommer det et avkom. Man trenger å legge på seg fordi det blir mindre søvn, det blir vanskeligere å jakte, finne mat. Så en sympati oppgang i vekt. Da. Veldig, veldig. Og det er sånn, ok, det høres jo ikke så dumt ut det, men så på en måte, hvor solid er liksom disse studiene og undersøkelsene? Og så er det veldig, sånn, veldig morsomt det. Så med en gang, det er et underholdningselement. Jeg kjøper han. Ja. Eneste jeg kan være i tvil om, det er om man da, man legger på seg for å kunne stikke av, og ha litt næring for, liksom, for å løpe. Ja, riktig. Langt vekk. Ja. Ja, det er også interessant. Den studien sa kanskje litt om det. Neida, men jeg tror vi har sagt noe veldig viktig om salt. Ja. Har vi glemt noe? Altså, dette med at man drikker når man spiser for mye og sånt, og at det er en belastning for kroppen å spise for mye, altså belastning, det betyr ikke at det er farlig, men det er en jobb. Altså hvis du skal løpe en konkurranse, så vil det absolutt ikke, skal løpe en maraton for eksempel, så vil du absolutt prøve å treffe akkurat, ikke sant? Mm. Fordi at det er en jobb å skille ut overskuddssalt. Ja. Så du ønsker heller ikke å spise for mye, det er også veldig viktig. Og du må drikke mer når du skiller ut mer, det er noen ting som er veldig opptatt med disse militærrasjonene, ikke sant? Mm. At hvis du har for mye salt, så vil du også måtte bære, hvis du er i eller varme, smelte mer snø og så videre. Så det er veldig viktig, om det ikke er nødvendigvis det, hvor farlig det er, og hvor mye det betyr med dette høye blodtrykk og sånt, er jo ikke hogd i stein. Nei. Men i alle fall så er det viktig å understreke at det beste er å treffe omtrent på behovet. Mm. Hva når det enn er. Ikke sant. Det er jo, hvis du synes det her hørtes interessant ut, at en halvtime ble litt for knapt, så hadde jeg en veldig gøy episode med Pimplotion om akkurat det her, og han faktisk snakker, tror jeg, faktisk en og en halv time. Og vi snakker om salt over i fruktose og urinsyre, og sammenhengen der. Og det som er gøy er at han har brukt mange, mange titals timer på å lese seg opp på studier, på å lese litteraturen, og prøve å forstå dette her med salt og kroppen vår, som er veldig interessant at det kommer fra et ikke-akademisk hold, med liksom, veldig frie, nye tanker da, rundt salt. Så det kan vi anbefale som en oppfølging til denne
relativt kort episoden her. Ja, jeg må høre på den jeg også. Hadde egentlig tenkt å gjøre det, men jeg glemte det, men jeg skal høre på den, det blir spennende. Det er for mye, det er for mye å tenke på, for mye å gjøre, og for mye trening. Det er for mange podcast man ikke har hørt på. Ja, det er for mye trening, ja. Ja, det er sånn der, den listen med podcast jeg har tenkt å høre på, den blir bare lengre og lengre. Det er som bøker, det er bare... man må begynne å prioritere. Altså, hvis man jobber som elektriker eller noe sånt, så er det mye lettere, ikke sant? Som en mer som er akademiker, kan du ikke... Man har ikke hjernen fri, ja. Ikke sant, på dagtid. Ja. Det er sant, det. Men vi er ikke ferdige med... Vi skal jo... Salt er et krydder. Ja. Altså, det smakseffekten er en veldig viktig del av det. Men det er mange andre krydder. Nei, det er det første spørsmålet mitt da, er jo... De andre krydderne, er stort sett alle... en smaksberiker, eller har de reelle funksjoner de andre, de uendelig altså, mange andre krydderne? Det som jeg mener er et faktum, det er at veldig mange av krydderne nettopp, interessant nok, har antibakterielle egenskaper. Mm. Chili for eksempel, pepper, for å nevne noen, oregano, timian mener jeg også. Sånn at det som er et interessant spørsmål, det er hva som kom først. Mm. Og det er veldig interessant å observere disse veldig sterkt krydderettene, for eksempel i varme strøk, ja. Ikke sant? Som kan ha både hatt disse steriliserende egenskapene, men også kanskje, og ikke minst, en måte å skjule bedervet smak på maten, ikke sant? Mm. Når du før kjøleskapets tid, fryseboksens tid, og i 40 varmegrader, så er det jo klart at maten det går ikke lenge før det begynner å skje ting, ikke sant? Mm. Ja, men det er en veldig godt poeng det, å bare få så brann i kjeften at du ikke rekker å smake på hvor jævlig kjøtt her. Ja, men chili er veldig kjent. Det er faktisk så kjent den antibakterielle effekten av chili, at man til og med har ekstrahert den ut og brukt den i fôr for å regulere tarmfloraen til kylling for eksempel. Ja. Mange av disse krydderne finner veien inn i husdyrfôret, fordi på grunn av disse antibakterielle egenskapene. Så det er klart veldig viktig også. Ja, og smak, vet du, det er jo smak er jo noe som er noe som man vender seg til. Jeg leste faktisk Asbjørnsen. Mm. Han skrev jo en bok i 1865, tror jeg, som heter Fornuftig matstell. Han var opptatt av fornuftig matstell. Ja. Og det er veldig morsom å lese den boken. Han skrev dessverre med gotisk skrift, så det er ikke så lett å komme i øynene. Men der skriver han om pepper. Og pepper var jo noe nytt, relativt nytt, det var ikke noe vanlig å bruke pepper så tidlig, det var kostet penger, ikke sant? Og det han snakker om da, det er ikke smaken, det er bare at det liksom rekner for helsemessige effekter av å spise dette. Krydderhandelen var jo en veldig viktig grunnlag for Fjerne Østen, altså denne handelen med Asia, sjøveien til Asia, ikke sant? Og konkurransen mellom nederlenderne og engelskmennene i å dominere den handelen. Og det var veldig mye basert på krydder, eksport fra Asia til Europa. Og grunnlaget for krydderne var at man veldig i stor grad at man reknet med at de hadde gunstige helseegenskaper. Det var ikke nødvendigvis først og fremst smak. Mm. Så det er litt sånn fun fact. Ja. Så ikke sant at smak kom i andre rekke der? Ja, altså, jeg vet ikke, jeg vil ikke påstå det, men ja. Det er i hvert fall ikke sånn at det var bare smak. Og det kan hende hva som kom først, det er faktisk... Det er ikke nødvendigvis helt gitt.
Det er veldig sånn kulturelt forskjellig hvordan man ser på krydder og hva det kan gjøre. Man kaller det bare kjerringråd her hjemme, sånn type at ingefær skal hjelpe mot dette og dette, ja. Eller at disse tingene her, ginseng, og det mye som kobler opp mot den alternative helseindustrien og sånt også, men det og i Østen har man et mye nærere forhold til disse tingene her, hvor man kan bruke krydder og planter til ja, forbedre helse og sånt. Og så gir det visse smaker også. Og sånt. Så det ikke, og det jo en måte, hva er det vi ikke vet, som kanskje som er som tapt kunnskap da, gjennom århundrer, som vi bare nå tenker er litt sånn humbugger her, men kanskje det er ting med disse tingene her som funker, da, som vi ikke greier å falsifisere eller bekrefte akkurat nå? Ja, i Norge så det er veldig fascinerende å tenke på kosthold i Norge før mens vi fremdeles bare drev på sulla rundt her på jeg hadde ikke så mye kontakt med andre land med, det har jo for så vidt Norge hatt veldig mye av det, men det var jo som sagt pepper var liksom noe sånn, liksom eksklusivt på 1860-tallet og saltet har jo ikke så vært med oss hele i tusenvis av år, men det var liksom, det har ikke aldri vært noe særlig mye krydder i norsk mat, altså. Det har det ikke vært. Det var ikke i barndommen min heller, for å si sånn. Det var ikke noe krydder i barndommen min heller, så jeg gikk på mye til å møtte. Nei, det var salt og pepper, men det er ikke sant, for at det var noen krydder man brukte i for eksempel bestemte kake. Og, karri-krydder, ja. De fiskebollene. Karri var jævla viktig. Hadde jo denne rekken med krokke, med sånn, med, ja. Husker, keramikkrokken med kardemomme og og alle hunde var noe enn det. Ja, kanel. Kanel, og kanel har også antimikrobielle egenskaper. Bare for å ha nevnt det nå, husk liksom hvilken som er nevnt når du nevner krydderne. Hvorfor er kanel så jævlig godt? Altså, det funker jo på frukt, yoghurt, grøt. Det funker på veldig mange ting. Ja, det er jo. Ja. Det er jo barken av tre, jeg har faktisk sett tre. En kompis av meg som insisterer på at man skal bruke kanel, så må det rives rett fra dette røret. Vi skal ikke ha ferdig krydder. Hvis man river det, så får man helt annen smak, mener han da. Ja, sikkert. Altså, det er jo ganske logisk. Altså, det er klart det taper seg når det ligger der og er malt opp. Men det var egentlig bare det med disse krydderne, at det er ikke nødvendigvis bare smak. Mm. Det er også noe annet. Og så er det jo klart at de kan påvirke næringsverdien gjennom at de styrer preferansen for maten gjennom krydringen. Mm. Og ikke minst så er det veldig interessant at man ser ofte for eksempel asiatiske retter, thailandske retter, har veldig lite salt. Og det er fordi at de andre krydrene gjør at man ikke savne saltet på samme måte. Det har vi sett når vi skal utvikle feltrasjonene. Thailandske retter, så blir det veldig lavt saltinnhold i rettene, og de ingen som savner noe der. Gurke, meie og koriander og bare pøse på. Ja, altså, så denne smaksopplevelsen kan jo også gjøre at vi lettere aksepterer å spise altså ha et sammensetning av kostholdet som er optimalt da, der vi kan bruke krydderne. Men i seg selv så er jo krydderne nettopp det er krydder, rent bortsett fra den antimikrobielle aktiviteten. Ja, det ble nesten 3 kvarter om krydderet det her da. Det ble det, ja. Og da er det sånn at vi kom til veis ende. Vi har avsluttet med litt krydder og litt pepper og ramsalt saker. Ja, vi kan ha en sånn åpen dør for at det kommer sånn der, hei, kan dere ikke si noe om sjokolade eller gresshopper eller et eller annet sånt, at vi plutselig kanskje på få litt sånn blod på tann, la det gå litt tid her nå, da har disse episodene her koset seg litt, så kanskje vi lager sånn, kanskje blir en ny serie som bare virkelig går bare inn på én ting da, for eksempel. Absolutt. Jeg er veldig klar for det. Jeg er veldig klar for hvis du får signaler på ting som folk ønsker vi skal snakke om. Ja. Det er klart at vi har jo egentlig bare, til tross for de 25 timene med prat vi har hatt, så er det jo mye, mye mer. Ja, ja, ja. Men egentlig bare, det er egentlig bare, det er bare rammen, eller hva som er skjelett
lite av dette store, ekstremt viktige, morsomme temaet mat. Ja. Nei, men jeg synes vi har vært veldig flinke til å skrape på overflaten, ja. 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 Lytterne som også har fått med seg, fått utbytte av det, og at det at man har hatt det gøy og både lært litt og kanskje er uenig med noe eller har oppsøkt noe mer for å finne ut mer av ting, testet ut ting på eget kosthold og så videre. Absolutt. Så ta kontroll. Ta kontroll, mm. Birgers styringsord for 2024. Ja. Ok, men da sier jeg tusen takk for praten, ja, og alle timene, og så snakkes så. Vi jo garantert veldig snart, jeg har på følelsen av. Det har vært en herlig reise. I like måte.